Av og til så får vi ikke levert elevenes arbeider digitalt. Ofte kan det være at de leveres på papir som I gamle dager. Og I hundrevis av år så har vi lærere sittet med rødpenna og skrevet på de dokumentene, de innleveringene som elevene har gjort. Men hvordan kan vi gi videofeedback I en sånn setting? Og hvordan kan vi lage en strømlinjeformet arbeidsmåte så dette her går raskt, så vi ikke bruker alt for lang tid på administrasjon? Det ikke til å stikke under en stol at det mer utfordrende å jobbe med analoge, altså papirinnleveringer, på videofeedback enn det det med digitale. Men her kommer et par tips. Jeg har nå en besvarelse foran meg. Samtidig som jeg skal vurdere den, så gir jeg også muntlige tilbakemeldinger. Første forslag på hvordan du kan gjøre det at du skaffer deg en Guerrilla-pod, eller en såkalt tripod. En smarttelefon har du sannsynligvis allerede. Det vel den beste videokamera de fleste av oss har tilgang til. Og så velger jeg rett og slett bare videofunksjonen på min mobiltelefon. Så setter jeg den inn I dette verktøyet for å på en måte ta en selfie, kan du si. Så blir jo nå oppgaven min å sette den opp på en slik måte at jeg nå kan filme ned på dette papiret uten at det alt for mye I veien. Og som du ser nå så krungler jeg litt. Og så må jeg få en riktig balanse og så videre. Så her det litt jobb å gjøre å finne riktig arbeidssituasjon. Nå har jeg fått til en løsning der jeg har relativt god ordning. Og da må jeg da trykke på record på opptaket. Hei Ole, nå har jeg sett på oppgaven din. Her har du lagt sammen tallet 1 med tallet 1, men så har du skrevet 3. Hvis du har én ting og legger til én ting, hvor mange ting har du da? Jo, da har du 2. Og så skriver man da svaret med 2 og så videre. Dette vi jo vanlig med. Men det å hele tiden gi den auditive støtta til den vurderingsprosessen som du uansett gjør på papir, det tror jeg det kan ligge veldig mye læring I. En annen måte å jobbe på, det hvis du har et eksternt webkamera, sånn som jeg har her, og en typisk arbeidssituasjon som jeg sitter I nå. Det du må gjøre at du må flytte litt vekk på tastaturet, legge oppgaven din foran deg, og så tar du dette webkamera, og så bøyer du det ned på denne måten. Og nå gjør vi oss klart til opptak. Jeg bruker kameraappen I Windows 10, går og trykker på opptak. Hei på deg! Som du ser I oppgaven har du lagt sammen 1 pluss 2 til å bli 3, og det jo helt riktig. Mens her nede har du skrevet 2 pluss 2 3. Det jo faktisk 4. Og på den måten nå så filmer jeg ned. Det viktig å følge med på lys og at kontrasten blir stor nok. Når jeg ferdig med dette så trykker jeg på stopp opptak. Og så må jeg gi dette navnet til en elev før jeg går videre til neste. Og så det jo selvfølgelig jobben med å laste det opp til eleven I LMS Teams eller lignende. Et slikt eksternt webkamera mye enklere å bruke enn det som innebygd I en bærbar PC. Tenk deg nå at du skal liksom måtte bøye ned dette kameraet, du ser ikke noe som på skjermen, og så skal du kommentere. Fungerer veldig mye dårligere. Så handler det om å få seg en praktisk og god arbeidssituasjon. Her har jeg et spesialstativ, det det jo langt fra alle som har, som man på en måte kan sette opp ved siden av seg når man jobber på denne måten. Noen vet jeg bruker kontorlamper og henger webkamera på kontorlampa sånn at det henger ned på denne måten når de skal I gang med å vurdere. Men det litt upraktisk I og med at det I veien. Det som viktig jo stemmen din og at du får vist det som på arket, det du gir feedback på. Så la oss se hvordan vi gjør dette I praksis. Du åpner kameraappen som du finner inne I Windows 10 eller Windows 11. Og det har jeg allerede gjort her. Og så velger jeg videoopptak. Så har jeg satt opp webkamera som henger nedover skjermen, og jeg har lagt frem elevbesvarelsen. Og så trykker jeg her på record. Hei kjære elev, hvis du ser nå så det MOOC det snakk om, og vi snakker om digital kompetanse, og det ved Høgskolen I Østfold. Og på den måten så gir vi tilbakemeldingene samtidig som det vi skriver de.
Og det en veldig bra prosess. Jeg tror ikke du bruker veldig mye mer lengre tid når du skal snakke ut høyt, samtidig som du tenker, det gjør ikke noe at dette tar litt tid. Eleven vil uansett sette pris på den tilbakemeldingen du gir. Når du ferdig, så trykker du på stopp. Og nå kommer den lille utfordringen, for nå klikker jeg ned på dette bildet, og så klikker jeg øverst her på disse tre prikkene, og så velger jeg åpne mappe. Nå åpner jeg mappa med denne innleveringen. Og for å holde oversikten nå, så det lurt å lage egne mapper for hver innlevering, og også kanskje gi gode navn. Så lukker jeg selve kameravinduet der den åpen, og så går jeg inn, klikker to ganger sakte her, og gir den et navn, og trykker enter. Nå vet jeg at dette besvarelsen til Espen, kanskje jeg til og med også skulle lagt inn dato. Og så jeg klar for neste elev, åpne kameraappen og starte den. Et problem med denne videoen, det jo at han opp ned. Og nå skal jeg vise deg hvordan du kan snu videoen opp ned. Og med opp ned så mener jeg selvfølgelig rotere. Inne på Windows 10 og Windows 11 så har du en innebygd programvare som heter Video Editor. Og her inne kan du trykke på nytt prosjekt, så må du gi videoen et nytt navn, da kaller jeg den Espen, og trykker OK. Så trykker jeg på legg til fra denne PC-en, blar meg frem under bilder og kamerabilder og finner videoen med Espen, trykker åpne, drar videoen ned på oppgavelinja der vi jobber med videoen, og så går jeg ned til høyre på det valget som heter roter, og da må jeg rotere to ganger, og da har jeg rotert videoen sånn at den blir riktig vei for eleven. Eventuelt hvis den har iPad, så betyr jo ikke det så mye for eleven som du kan bare snu iPaden, men i vanlige tilfeller så må du gjøre denne rotasjonsjobben for eleven. Og så trykker du på fullfør video, og nå må du eksportere denne videoen, og du må fortelle hvor den skal lagres igjen, og da kaller jeg den Espen 101, lagreren under bilder for eksempel, og trykker eksporter. Nå tar dette et lite øyeblikk, nå ser du hvor lang tid det tok å eksportere akkurat denne videoen, så det jo en prosess som tar noen sekunder, jeg vil gjette på det cirka 30 sekunder, og nå denne videoen lagret og klar for å lastes opp til eleven i LMS Teams eller hva det skal være for noe. Og så i gang med å gjøre neste opptak med å gå på kamera, eller så spiller jeg inn alle videoene på forhånd, og så roterer jeg de i videoeditor etterpå. Ja, litt klønete, men det stor merverdi hvis du klarer også å gi videofeedback på analoge papir-elevbesvarelser.